President. Alle kjeder som har åpent butikker på søndager har brukt millioner av kroner på å følge lov om helligdager og helligdagsfred. Hvordan ser statsråden på at et av Norges største selskaper skaper en helt ny og utfordrende konkurransesituasjon ved åpenlyst å bryte loven hver søndag, og at de også har annonsert at de vil gjøre det i pinsehøytiden? Statsråd Helleland. Spørsmålet til næringsministeren viser til lov om helligdager og helligdagsfred, og derfor hører det til mitt ansvarsområde, og spørsmålet besvares derfor av meg som kulturminister. Som jeg pekte på i mitt forrige innlegg, som svar på spørsmål til representanten Trettebergstuen, så har helligdagsloven en rekke unntak fra påbudet om å holde stengt på søndag og helligdager for nærmere bestemte typer butikker. Det skaper en del forskjeller og konkurransevridning mellom ulike typer butikker. Et unntak gir dagligvarebutikker med en samlet salgsflate som ikke overstiger 100 kvadratmeter, mulighet til å holde åpent på søndag og helligdager. Andre dagligvarebutikker må derimot holde stengt dersom de ikke kommer inn under en av de andre unntakene i loven, slik som for eksempel utsalgssteder på typiske turiststeder eller utsalgssteder på campingplasser i campingsesongen. Kulturdepartementet har som kjent hatt ut på høring forslag til lovendringer som kunne ha gitt større fleksibilitet og mindre konkurransevridning. Det forslaget fikk ikke flertall. Butikkene må selvfølgelig respektere gjeldende rett, og det er ikke opp til selskaper innenfor varehandel å sette seg utover rammer i loven. Dette gjelder alle aktører i bransjen. Konkurransesituasjonen mellom kjedene er lik i den forstand at lovens hovedregel og unntaksregler gjelder likt for alle. Det er ikke anledning til å omgå loven ved å bruke bevegelige skillevegger eller lignende. Et fast utsalgssted må være et lokale som kan stenges eller låses, og som nevnt så har jeg formidlet i et møte med bransjen før helga at lovens regler er klar, og at de gjeldende reglene skal følges. Fram til helligdagsloven eventuelt endres, så må konkurransen utøves innenfor dagens rammer og dagens lovgivning. Håndhevelse av åpningstidsbestemmelsene er politiets ansvar. Brudd på bestemmelsene kan sanksjoneres, og det finnes eksempler på butikkeiere som har fått bot og inndragning av omsetning etter politiets inngripen. Jeg forutsetter at aktørene i bransjen opptrer ansvarlig, ikke tøyer og utfordrer de grensene og respekterer konkurransesituasjonen. Takk, president, og takk for statsrådens klare svar. Men president, på fredag, som statsråden sier, så var det da et hasteinnkalt møte fra statsrådens side. Statsråden er sitert på, og sier også nå, at loven er krystallklar. Ifølge statsrådens uttalelse til NTB så sier man også fra aktørene at loven er ikke uklar og ikke utydelig. Men likevel, president, så skjer det lovbrudd. Nå går vi inn i pinsehøytiden, en langhelg med en 16. mai før den 17. Og mitt spørsmål da er, president, hva konkret vil statsråden foreta seg, slik at loven og dens forarbeid ikke blir brøtet nå i langhelgen? Fordi det skjedde i den helgen som vi har hatt bak oss, som var etter hastemøtet der statsråden var like klar som nå. Hva konkret vil statsråden foreta seg? Statsråd Helleland. Ja, president, som representanten viser til, så har jeg vært så tydelig som jeg kan. Jeg forventer at norsk lov følges, og derfor så spurte jeg også de enkelte aktørene som var inne på møte med meg, om det var sånn at loven var vanskelig å forstå. Samtlige bekreftet at det var den ikke. Jeg spurte også om det var eksempler i dagens lovverk som gjør at det kan være tolkningsrom. Det var ingen tolkningstvil fra de aktørene som er til stede. Og da, som justisministeren og beredskapsministeren i sted viser til, så er man tydelig på at lovverket må følges, selv om ikke regjeringen på noen måte ønsker en instruksjonsmyndighet overfor politiet, så er det krevende å være passiv tilskuer til at enkeltaktører utfordrer aktivt loven så til de grader. Og da bare min beskjed, det er Stortinget som endrer lover, ikke aktører i dagligvarebransjen. President, takk for svaret. Ingen eksempler, ingen tolkningstvil. Allikevel står vi i denne situasjonen. Og jeg hører nå både at kulturministeren og justisministeren snakker om passiv og aktiv deltakelse og se på. Men president,
Regjeringen ønsket en liberalisering, det var kulturministeren og statsråden inne på. Den liberaliseringen er det ikke flertall for nå. Men det som skjer er jo en snikliberalisering av lov for helligdag og helligdagsfred. Kan statsråden med ansvar for det sitte stille og se på det? Statsråd Helleland. Som kulturminister så må jeg være tydelig på hvilket lovverk som til enhver tid er gjeldende. Og det har jeg vært veldig tydelig på. Så er det politiet i Norge som etterforsker lovbrudd. Så er det sånn at jeg ser at det er et mulig behov for å gjennomgå lovverket, også etter innspill fra aktørene. Se gjennom søn- og helligdagslovgivningen, fordi at situasjonen med folks handlemønster er i stadig endring. Så det vil jeg komme tilbake til, men jeg vil presisere at alle aktører innenfor dagligvarebransjen må forholde seg til de lovene som blir vedtatt av Stortinget. Det er en forventning. Og så er det sånn at regjeringen ikke instruerer politi eller påtalemyndighet. Vi er klar på hvilken lov som gjelder, og så er det deretter opp til politiet.